Dark Souls shit där alltså. Fast där plötsligt ändrar upp i Blighttown. Jeg var rimelig fornøyd etter å ha dyppet tåa mi i Destiny 2 Forsaken og anmeldte det til 8 av 10 for et par uker siden. I den anmeldelsen sa jeg at det var litt urettferdig å anmelde Forsaken uten å ha testet raidet og annet endgame-innhold. Jeg sa også at jeg kom til å komme tilbake til saken senere i høst. Og det er det jeg altså skal gjøre nå. Jeg kan ikke snakke om endgamet i Forsaken uten å vise frem en del av det du får der, så du er herved advart om at det kommer til å være spoilere i denne videoen. For ordens skyld, når jeg sier endgame-innhold, mener jeg alt det innholdet man får og de aktivitetene man gjør når man har kommet over et visst power level. I Forsaken sitt tilfelle snakker vi om rundt power level 550, men mye av innholdet du får tilgang til da blir mye mer overkommelig når man er over 580. Fiender du skal kjempe mot har i noen tilfeller power level 585 og 590, og jo nærmere du er det selv, jo mindre stressende blir disse kampene. Jeg trodde på forhånd at jeg kom til å starte med det mest opplagte endgame-innholdet i denne videoen, nemlig det nye raidet. Men jeg må i stedet begynne et helt annet sted. Jeg må starte med Destinys aller første dungeon, The Shattered Throne. The Shattered Throne var en godt skjult hemmelighet for alle som spiller Forsaken helt frem til tredje reset. For hver nye reset hadde det dukket opp helt nye oppdrag og utfordringer lagt til det mørke, latterlig stilige Ascendant Plane. En skyggeverden du får tilgang til via Rifts i The Dreaming City. Det er snakk om utfordrende, briljant designede utfordringer med svært gode belønninger. Og på toppen av denne nydelige haven med deilig loot finner du altså The Shattered Throne. Dette er et slags mini-raid for tre personer, med flere bosser, et par kule puzzles, en egen quest for et eksotisk våpen, og hauger av fiender som treffer hardt. Fiendene starter på 580, og på slutten av The Shattered Throne er alle fiender power level 590, så vet du hvor landet ligger. Og denne opplevelsen ble umiddelbart noe av det beste jeg har opplevd i Destiny til nå. Det er så stilige områder, så kule utfordringer og så herlig tilfredsstillende belønninger for å lykkes at jeg knapt har ord. Det er så utrolig fett at dette her bare dukket opp sånn plutselig etter at man hadde spilt Forsaken i flere uker. Det føltes som en glitrende krone på en utrolig gjennomtenkt og velfungerende utvidelsespakke. For ikke bare er The Shattered Throne en herlig opplevelse i seg selv, både dette innholdet og alt annet Bungie har lagt til siden lanseringen av Forsaken, har vært med på å bygge ut historien som fortelles og verdenen du befinner deg i. Jeg går ikke i detalj på historien og sant her, men for hver nye reset siden lansering og for hvert nye oppdrag som har blitt introdusert, har det kommet mer lore. NPC'er har fått ny dialog og mysteriet bak hva som egentlig foregår i The Reef har blitt utvidet. Endgamet er ikke kunstig påklistret. Alt er sømløst integrert i hele Forsaken-opplevelsen. Det er rett og slett det soleklart beste endgamet Destiny har hatt til nå. Jeg elsker også at Forsaken leverer en opplevelse i flere unike akter. Det starter som en slags Mad Max-inspirert sci-fi western, der du skal jakte på Aldrin og hans slemme baroner i det ville Tangled Shores. Så låser du opp tilgang til det blendende vakre Dreaming City, og får med det tilgang til en haug med nytt innhold. Så kom raidet, som jeg kommer tilbake til hvert øyeblikk.
Og når første Fireteam kom seg gjennom The Last Wish, endret det Dreaming City for alle som spiller Forsaken. Nå fikk man plutselig tilgang til utfordringer i Ascendant Plane, og disse utfordringene kommer i en syklus på 3 uker. Du kan altså kun få tilgang til The Shattered Throne hver tredje reset, for eksempel. Denne 3 ukers syklusen startet på nytt forrige reset, noe som altså betyr at vi har fått 4 hele uker med en konstant strøm av nytt innhold. Det er sykt imponerende levert av Bungie. Dette sammenfaller også med at jeg til slutt kommer til max power level, noe som igjen betyr at jeg kan roe ned the grind og ikke stresse med powerful engrams når jeg skal velge hvilke aktiviteter jeg har lyst til å gjøre. Og det jeg har mest lyst til å gjøre nå, er naturligvis The Last Wish, raidet i Forsaken. Raidene i Destiny har bestandig vært glimrende. De beste raidene har også vært det kanskje aller beste innholdet jeg har fått i noe skytespill noensinne. Det å ha disse raidene som en motivasjon for å grinde seg opp i power level har vært en viktig gulrot helt siden Destiny 1 ble lansert. Og det er det virkelig i Forsaken også, for The Last Wish er en helt fantastisk opplevelse. Du får et kobbel med veldesignede bosskamper, utfordrende og hektiske puzzles, blendende vakre miljøer og opp til flere utrolig kule overraskelser og skjulte hemmeligheter. Jeg skal ikke gå i detalj på mekanikker og sånt her, det finnes det massevis av guide for på nett. Jeg nøyer meg med å si at det å komme seg gjennom The Last Wish med 5 andre, det samarbeidet dere må ha og det samholdet som skapes, er helt magisk. Jeg vil anbefale at du er minimum 560 for å spille The Last Wish. Det starter nemlig på 560 og går opp 5 power levels for hver encounter. Når du kommer til siste bossen, er alle fiender 585. Så vet du det. Det er også verdt å nevne her at det ikke kommer noen prestige-versjon av The Last Wish. Bungie sier de tok beslutningen om å sløyfe Prestige-versjonen for å kunne designe det de mener er den beste versjonen av raidet fra dag 1, og jeg synes det var en riktig beslutning. Det er fortsatt en bunke challenges som kommer de neste ukene, og det er fortsatt både våpen og armor det er verdt å grinde etter der inne. Og så er det fortsatt gøy å gradvis mestre det som er en virkelig solid utfordring. Her må jeg også nevne at det er særlig 3 våpen det er nyttig å ha i endgame-innholdet i Forsaken. Og alle disse 3 våpnene dropper fra konkrete aktiviteter i spillet. Det gjelder Ikelos Hagla fra Escalation Protocol, Sleeper Simulant og Whisper of the Worm. Alle disse 3 våpnene er essensielle i raidet og annet endgame-innhold. Og alle disse 3 våpnene låses opp av å gjøre konkrete aktiviteter og quester. Ikelos Hagla er riktig nok et tilfeldig drop visse uker i Escalation Protocol, men den dropper bare der, så du vet nøyaktig hva du må gjøre for å få den. Sjekk guide på nettet for hvordan man får disse 3 våpnene. Det er fullt gjennomførbart for alle. Ascendant Plane og The Last Wish er altså toppen av den deilige kransekaka som Forsaken er. Hvis du har kommet deg til 580+, går det helt fint å droppe alt annet innhold i Forsaken og bare fokusere på disse 2 tingene. Men det er jo naturligvis massevis av innhold i ringene under også for de som ønsker det. Du kan kjøre gjennom Gambit, Crucible, Strikes, The Blind Well og storyfokusert innhold hvis du synes det er gøy. Eller du kan droppe det hvis du føler deg ferdig med alt dette. Du kan bli med på de ukentlige eventene som dukker opp med jevne mellomrom, Iron Banner og Festival of the Lost for eksempel, eller du kan la være. Men det er virkelig mye gøy å gjøre dette spillet nå, fra utrolig tøffe strikes til heftige runder med Gambit, heroic events i Blind Well og generell PvP. Endringene som er gjort i kjernespillet de siste ukene
fra nye supere til kortere cooldowns og mer punch i våpnene, har gjort Destiny 2 til en langt mer actionfylt og underholdende opplevelse enn det har vært det siste året. Og hvis du trenger en ekstra motivasjon og belønning for å spille gjennom innhold som dette, har Forsaken et lite knippe med lange, solide quests som ender opp med anskaffelsen av forskjellige våpen. Du har sikkert vært innom questene for å få Ace of Spades og Chaperone, og i tillegg kan du queste etter både Malfeasance, Luna's Howl og Redrick's Claymore. Ace of Spades og Chaperone er forholdsvis enkle å få tak i, de andre tre er låst bak lange og seie quest-strekker. I tillegg har det mye å si at både våpen og armor nå dropper med tilfeldige rolls. Det betyr at det kan være verdt å gå på jakt etter den perfekte versjonen av våpen og rustningdeler du er glad i. Og er du ekstra glad i lange grinds, kan du kose deg med en diger bok med forskjellige triumphs du får for en enorm bunke med aktiviteter og prestasjoner i spillet. Alt jeg har snakket om til nå er med på å gjøre Forsaken til det jeg mener er det soleklart beste Destiny-innholdet til nå. Destiny har rett og slett aldri vært bedre, selv om enkeltraidet Vault of Glass nepper kommer til å bli toppet noen gang. Det er en lang grind å få låst opp det fulle potensialet i Forsaken, og jeg skjønner det er avskrekkende for mange. Men veien dit har vært morsom, og belønningen man får for innsatsen er formidabel. Det betyr ikke at Forsaken er perfekt, for det er flere ting å pirke på også. Først og fremst er utvalget av våpen og armor alt for dårlig. Det er våpen her som er dritbra, men det er veldig få av dem som når opp helt dit. Det er for dårlig at alle bare jakter på god rolls av 3-4 våpen. Det burde ha vært flere. Jeg sliter også skikkelig med å finne et armorset jeg er fornøyd med. Det er viktig for meg og mange andre å se kul ut i dette spillet, og utvalget der er alt for begrenset nå. Det er også skuffende at jeg har spilt Forsaken i 4 uker og bare har fått én eneste ny exotic item som ikke er låst bak en quest. Alle exotic drops jeg har fått til nå, unntatt én, har vært våpen eller armor jeg allerede har. Bungie sier de jobber med saken, men 4 uker pluss de ukene tar å justere drop rate på nye exotics er for lenge. Jeg må også gjenta bekymringen min fra forrige Forsaken-video. Jeg er ikke helt fornøyd med at det går 3 år mellom hver gang Destiny når store formtopper. Teamet bak Forsaken og The Taken King er åpenbart Bungies elitegjeng. Og det de har gjort med Forsaken er en gedigen prestasjon. Nå er de satt på et nytt Destiny-prosjekt. Kanskje Destiny 3? Kanskje den første store utvidelsen til Destiny 3? Må jeg vente i 3 år før deres neste prosjekt åpenbares? Er det 3 år til neste gang Destiny er så bra som det er nå igjen? Jeg håper ikke det, men jeg frykter det. Utgivelsen av Black Armory med et nytt Raid Lair og et comeback for Trials i desember blir et viktig signal om hvor dette spillet er på vei i årene fremover. Jeg synes det er vanskelig å konkludere med en score her. Det er innhold i Forsaken som for meg er en soleklar 10 av 10. Men det føles fortsatt som om 8 av 10 er en fair score for den helhetlige Destiny-opplevelsen. En sterk 8 av 10 som sådan, nesten en 9 av 10. Så jeg endrer ikke score denne gangen, det blir 8 av 10. Det at vi i Level Up lager innhold som den videoen du akkurat har sett, hadde ikke vært mulig hvis det ikke var for støtten fra rundt 1000 nydelige folk som backer oss på Patreon. En av disse vakre menneskene er Rolf Helge Øvergaard Ingebrigtsen. Tusen takk skal du ha, ditt prakteksemplar av en mann.